Etter å ha lekt sammen en stund, vi fire, så fant vi ut at vi måtte ha en ny lekekammerat. Det ofte sånn livet og da tenkte vi, Riksarkivaren, tenkte vi. Selveste Ivar Fonnes. Han måtte vi få med. For her snakker vi gullgruve. Ivar, hvorfor hang du deg på? Ja, vi har jo lekt på dette området en del år for oss selv, og det synes vi veldig gøy. Og vi har jo noe som heter digitalarkivet.no, som vel det mest besøkte nettstedet på kultursektoren, faktisk. Vi hadde planer om å legge om programvaren fra nyttår, og ta bort den gamle. Det resulterte i en haug med e-poster og innlegg og så videre, og de kom seg igjennom helt til statsråden. Og jeg fikk da en telefon fra departementet, hva vil Riksarkivaren gjøre med dette? Så vi måtte utsette det i 3 måneder. Men det liksom et eksempel på at det et stort marked og et tilbud og så videre. Men det som jo spennende med dette her, det at vi gjør ting sammen. At vi bruker data fra forskjellige deler av kultursektoren, av forskjellige kulturarvinstitusjoner. Og det andre med den hackathon, det heter, det at vi inviterer folk til å utnytte dette og bruke det på nye måter, som Kjeffi sa. Vi har ideer om innovasjon, men det viktig at andre kommer inn og kan bruke dette på nye måter. Og det tror jeg, en veldig viktig del av dette her. Så må vi innrømme at vi visste hva slags gullgruve du satt på når vi inviterte deg inn. Ja, takk for det. Men jeg veldig glad for å være med i dette her. Som sagt, det å kunne jobbe sammen om det, det har mange verdier, men det har også den verdien at vi kan bruke forskjellige ting. Så en ting til jeg har lyst til å si, og det jo det at ny teknologi, uten at jeg så veldig godt inn i detaljen der, har en del muligheter for å sette sammen ting på nye måter, uten at det på forhånd standardisert, og det gir oss en del nye muligheter også. Definitivt. Ja, og samarbeidet med Kartverket har vi jo hatt en stund. Vi overtar jo tinglysningsmaterialet fra dem, og det ligger jo ute på nettet, veldig mye av det. Og nå fikk vi altså da i fjor, i dette konkurransen til Difi, så fikk vi kartfestet folketellingen av 1910. Sånn at man kan ta seg en app, og så kan man gå rundt og se hvem bodde i denne bygningen i 1910. Så jeg tok med meg altså et bilde av statsministerboligen til London, en foredrag jeg hadde der om Open Government, og viste fram bildet av det, og så stilte spørsmål hvem bodde her i 1910, og det kan vi altså da ta fram på en app på mobiltelefonen. Så det er veldig spennende, det er en av de tingene vi har vært involvert i, men vi har store forventninger til at vi kommer langt videre med dette opplegget her. Det gjør vi. Takk skal du ha, Ivar.